Ja, velkommen til en ny utgave av Gammelt nytt. Det høres litt løye ut å si det, men i alle fall, nå skal vi begynne å konsentrere oss om jul og tilbake i tid og gjøre videre. Og i dag så skal vi starte på, ja, på Rådhusplassen, vel? Ja, for TV Haugaland har jo dekket både små og store arrangement på Rådhusplassen, og i hvert fall rundt juletiden. For da pleier jo å kry av mennesker, og det er jo ofte ett spesielt høydepunkt som folk setter ekstra pris på, og det er faktisk tenning av julegraner. Nærmest desember og tid for å handle julegaver. MP3-spilleren er spådd til å bli den store slageren, kanskje spesielt for ungdom. Ja. Ungdommer i dag, de skal stort sett ha musikk til alt. Det er ikke bare til Norge nissen kommer, er det det, eller? Nei, jeg tror det er til andre land. Syden? Tror du nissen kommer til Syden? Ja. Men hvis han kommer til Norge og andre land på julaften, har han tid til å reise til alle landene da? Nei, det er noen andre som klær seg ut som en nisse. Nissen har nesten ikke tid til å gå til alle, da det er noen andre som klær seg ut som en nisse. Hva tror du da? Er det ekte nissen som kommer til deg, eller er det en som klær seg ut? Jeg kommer veldig ofte den ekte nissen. Men i fjor så kom onkel Einar. Det er 10 minutter til teppet går opp for det årlige juleshowet til Haugesund Turnforening. Med 600 unge deltakere er aktiviteten stor og nervene til å ta og føle på. De over 1000 tilskuerne fikk se en akrobatisk julenisse, klatremus som danser rundt på den hvite parketten og juleengler. Er noen som du måste? Nei, ja, vi har blitt satt ut. Ja. Ja, det er grasbrann med nye grasbrann der. Brannstasjon Haugesund. Ja. Minst 120 gras- og lyngbranner var det i løpet av nyttårsaften. På 110-sentralen måtte de håndtere 1350 meldinger, og det på 5 telefonlinjer inn. Ikke rart man måtte ty til golvplass for å notere meldingene. Ja, altså det var det roligeste. Så. En nyttårsaften tørrere enn på lenge, og med vind gjorde at brannene spredde seg fort. På Karmøy var det spesielt nødraketter som skapte problemer, da de ulma selv etter at de var gått ned. Hæ? Skal du få en sånn en? Vær så god. Og du tar den i hånden nå, da. Ja, vær så god. Skal du ha en sånn pakke? Vær så god. Her var det en stor jente. Med et flott hjerte på seg. Vær så god. Skal du det? Hæ? Skal du få pakke? Vær så god. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell time. God dag og velkommen til julehuset. Når du kommer på besøk til Gunvor Kjoland på Førland, blir du varmt tatt imot av Gunvor selv og hundrevis av nisser. Gunvor driver med intens julepynting i en måned i strekk, og det blir det resultater av. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime, jingle bell time.
Och tittla kosa mig med dig också. Är det sånt? Och kosa mig med dig. Kanske inte så rart att hon koser sig när nissarna synger jula in hver gång hon går i trappa. Du är inte rädd för liksom bli nabolagets skrulling? Nej, det är jag inte rädd för det. Jo, för när det är jul då måste nissarna fram. Och nissarna, de är flotta och de är glada när det är jul, så då måste vi gå en liten nissemarsch. På Lillesund är det massor flotta nissar. Hur långt har du gått idag? Ja, vi har gått många, många mil, men de sista 3 kilometerna de var våldsamt harde. Ja. Ska jag spöra några av de små nissarna här? Har det varit käckt att ha en sån liten tur på byen? Ja! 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 Är det någon som är sliten här? Nej! När en peppekake baker peppekakekaker tar han först en stekegryta och en kilo margarin. Upp i grytan smälter smör och det nästa han må göra är att röra samman smör och en kilo med farin. Det var gott du inte snofflar nu, Ståle. Ja, det var gott det, att jag inte gjorde det. Du, vi befinner oss på förre terrasse. Där bor du. Du jobbar i Norsjön till vanligt. Men så har du tid till pepparkakebygging inemellan, förstår jag? Ja, jag må bygga lite. Jag plejer att bygga ute i Norsjön, men på grund av examiner och lite sånt idag, så hela i år, så blev det i här hemma. Men när jag ser på detta praktbygge här, jag först, vad kyrka är detta? Det är en, i så fall en prövkopia av Gol. Gol stavkyrka alltså. Jag brukar du pincett här eller det är ju våldsamt försök gjort detta här? Nej, det går med nävarna stort sett det mesta. Lite med kniv när jag ska in emellan. Jag förstår det sånt att detta har blivit en slags tradition för dig? Ja, det blir liksom inte jul för det har blivit en sån kyrka eller ett hus eller ett byggverk. Så som regel så är det ute i Norsjön jag lager det, men i år så var det heldig och fick en kyrka hemma. Och Tusser Bygdeblad, de var inte sena om att lägga ut bilder av denna kyrka. De, har du fått många tillbakemeldingar eller? Ja, det blir en del. Jag har haft det på Facebook-bilder. De sitter som regel och väntar lite hur tid det kommer ut ett exemplar till. Jag ska visa dig lite som jag har lagt tidigare, ute på jobb. Okej, okay, du har bilder här, ja. Ja, det är ju den samma kyrka som jag har lagt här, mer eller mindre. Och så är det är en ren fantasi som jag har lagt. Det är en fantasikyrka, byggd lite på stavkyrkeprincipen, alla kyrkorna. Den är en sån fantasi. Ja, du likar det, stavkyrkorna? Ja, jag har lite förkärlighet för det. Det är mycket vinklar och mycket etager. Så det är ju den jävaste då, det är ju Heddal stavkyrka. Det är väl den mest utsmyckta i Norge. Den har jag varit inne i du. Den är ju nästan svarte. Ja, den är nästan svarte. Jag brukar choklad när jag limar samman så prövar jag få det mest realistiskt när jag lagar det. Men till slut då, när jul är över, äter du hela kyrkan eller hur gör du? Nej, den knuses. Den har stövat ner så länge då att då knuser den. Jag ser då andra kakor här och kan jag ta något? Det är sån karamellstänger. Ja, god dig. Men står du för all kakebakning i huset då eller? Jag må det när jag lager sånne byggverk, så må vi lage småkaker. Men framöver då, du får väl större och större ambitioner. Vad kunde du tänkt dig att lagt när du är färdig med stavkärkeprojekten dina? Det är många som har kommit med inslag om att laga Nidarosdomen då. Men kanske det blir för stort, jag vet inte. Kanske en dag. Det är julestämning på Fylkesykehuset i Haugesund. Här prövar läkare och sjukepleare och gör julen bäst möjlig för patienterna. Men det är nog aldrig käckt att vara sjuk i en sådan högtid. Det är kärlek. Varför då? Vill heller varit hemma. Det vill jag.
Mens de venter på å få komme hjem, er det mye å ta seg til på barneavdelingen. Disse kunstneriske bildene er tegnet av 14 år gamle Helene, og i dag ble de loddet ut på avdelingen. Og dette er Kristina. Hun har vært der i hele 18 dager og har fått utrettet masse. Jeg har lagt masse vei og sprunget og tikken, gjemsel. Heldigvis får disse jentene komme hjem til jul, men det er det ikke alle som gjør. Sykehuspresten vet hvordan de som må tilbringe julen på sykehus har det. Det er jo en spesiell jul. For mange så kan du nesten si med en av julesalmene den første jul i et fremmed land. Og mange ting som er annerledes. Så det er ikke sånn som tradisjoner. Men vi prøver jo på sykehus også å gjøre det beste vi kan for pasienten også i høytiden. Hva gjør dere da? Julaften så prøver vi å samle de som er oppegående til fest i dagligstua med musikk, og vi synger julesanger, leser juleevangeliet, prøver på formiddagen å samle det som har med jul å gjøre av de som kan, og julaften prøver vi også å ta en tur rundt på alle avdelingene. Første juledag så har vi gudstjeneste her oppe i 5. etasje, så det blir jul på sykehuset. Og forhåpentligvis kommer julenissen også på besøk til sykehuset. Han er hvem som ikke er vår snille i jul. Det er nemlig lillebroren. I går så gikk han i skapet til mamma og fant seg alle tvist. Han er til mamma. Så mamma sa at det spart til jul. Vi følger spent med ungene på Ødland. Jesusbarnet ligger i krybba, og rundt står de tre vise menn, Jomfru Maria og Esle. Forberedelsene med å flytte julebudskapet ut på gata er i full gang. Barna født i Betlehem, i Betlehem. De gleder seg Jerusalem. Og mens folk flest gjerne forbinder jula med nettopp Jesusbarnet, er det andre som i tillegg er nødt til å spe på med litt korpsmusikk for å komme i den rette stemningen. For hva hadde vel jula vært for folk i Tysvær uten juleshowet til førre skolekorps? På terrassen, og så så jeg at det var julenissen. Om det var ekte? Sara, om det var ekte? Var det ekte? Ja. Kommer alltid i julestemning av Voice of Joy. Og de eksisterer jo ennå, så de har sikkert nok av julekonserter, selv om de dette året må holde litt avstand seg imellom. Det er få ting som får deg i så godt humør, og du vet at jo, nå kan det senke seg når du
spille julesanger over stereo. For mitt tilfelle da, for jeg har jo ikke et svært kor jeg kan by på hjemme. Men det var det vi hadde egentlig i denne utgaven av Gammelt Nytt. Men vi tilbake neste uke. Hver torsdag så får du Gammelt Nytt her på TV Haugland. Og jeg tar vel ikke mye feil om det blir litt sånn julepreget neste torsdag også.